Den 26. mai i år så vedtok Norges Storting en revidert bioteknologilov, som kjent. Loven om humanmedisinsk bruk av bioteknologi, som den loven heter, inneholder nå en rekke kraftige liberaliseringer av det som tidligere var en relativt restriktiv lov. Jeg vil trekke frem de tre mest radikale og omdiskuterte lovendringene til å begynne med. Det blir for det første nå tillatt med eggdonasjon, slik at infertile kvinner kan bli gravide ved hjelp av egg fra en annen kvinne. For det andre blir det tillatt med assistert befruktning også for enslige kvinner. Så altså, dermed kan en kvinne sette et barn til verden som hverken er blitt til ved eller er ment å vokse opp med en far. Og det tredje punktet dreier seg om fosterdiagnostikk. Det er også andre aspekter ved loven. Det tredje punktet jeg vil trekke fram er fosterdiagnostikk. Loven åpner opp for å tilby altså både ultralyd og blodprøven NIPT til gravide kvinner i alle faser av svangerskapet. Så erfaringen fra andre land tilsier at tidlig ultralyd og blodprøven fører til langt flere aborter av fostre med kromosomavvik. Og mange har skrevet om en frykt for et sorteringssamfunn der nettopp de fleste mennesker med slike tilstander aborteres på fosterstadiet. NIPT-metoden ble oppdaget i 2011 og har fått en enorm utbredelse på under 10 år. I land som USA er blodprøven raskt blitt en milliardindustri. Siden blodprøven gir omfattende informasjon om fosterets genom, er veien i prinsippet åpen for at det kan testes også for mer, altså per nåværende tidspunkt, mer usikker data, som autisme og psykisk sykdom. Undersøkelser viser at et flertall av gravide kvinner ville ønsket seg slik informasjon gjennom NIPT-testen, men det er klart at statistikk på dette området er også vanskelig å liksom slå fast akkurat hva man skal si om den og dens liksom gyldighet. Men det er tendenser til det, sant? Og jeg tror at vi som fulgte denne debatten, altså vi som er kristne, opplevde at argumentasjonen denne våren ikke akkurat sto liksom i samsvar med alvoret i det som etter hvert ble vedtatt. Disse lovendringene, føler vi, utfordrer helt grunnleggende menneskelige realiteter. Det å være elsket frem og født av et annet menneske, det å ha to foreldre, en mor og en far, det å være en spontan frukt av sine foreldres kjærlighet og ikke et produkt av deres vilje, ja, det å faktisk være godtatt og elsket for den man er skapt til å være. Og jeg tror at svært mange, særlig kristne, men også mange ikke-kristne, fornemmer dette og har store reservasjoner overfor lovendringene. Men jeg tror også at svært mange mangler en måte å håndtere dem på, moralsk og intellektuelt. Det er vanskelig å møte denne lynraske utviklingen, ikke bare med gjennomtenkte svar, men i det hele tatt med spørsmål. Hva er rett og galt om bioteknologi? Hva er det egentlig jeg står for? Hva er mitt menneskesyn? Hva er sannheten om min eksistens her på jorden? Ofte styres debatten i stedet av en slags refleksiv liberalisme. Folk vil være tolerante og imøtekommende overfor for eksempel dem som ikke kan få barn. Men dermed så tror jeg de må legge lokk på mange av sine intuisjoner om hva det vil si å være menneske. Og dette er også et iboende problem, vil jeg hevde, ved den bioteknologiske utviklingen. Så når vi først åpner for liberal bruk av bioteknologi, så blir spørsmålet om menneskets opprinnelse og formål egentlig helt umulig å stille. Vi har på en måte ugyldiggjort dem. Jeg skal komme tilbake til det. En dypere grunn til dette er jo at det ligger i en antakelse i vår kultur om en motsetning mellom natur og frihet. På en måte dette vil være en sånn rød tråd i foredraget mitt. Den skolastiske, katolske, filosofiske tradisjonen hadde sagt at menneskets essens går forut for dets eksistens. Altså, mennesket har altså en natur, en essens, og vår frihet er ment for en realisering av den naturen. Også Jean-Paul Sartre vendte som kjent om på dette da han sa at eksistensen går forut for essensen. Og med det mente han egentlig et ganske sånn primitivt filosofisk poeng, at menneskets natur ikke er gitt på forhånd, men er nettopp frihet til å skape sin egen essens. Selvrealisering betyr altså to helt forskjellige ting i disse to formuleringene, sant?
og natur og frihet havner i et konfliktforhold. Så når det nå har blitt vanskelig i vår kultur å snakke om hva et menneske og hva disse bioteknologilovene handler om, så er det nettopp fordi mennesket oppfattes primært som en slags selskapende frihet. Intuisjonene vi måtte ha med menneskelig natur forblir nettopp intuisjoner. De kan ikke være en del av et helhetlig menneskesyn. Og vi ser dette i lovendringene også. Og de har en interessant fellesnevner, nemlig barnet. Og det å bli født, det å bli til. Andre bioteknologilover kunne handlet om andre faser ved menneskelivet, som for eksempel livets slutt. Men barnet er blitt en ganske paradoksal størrelse i vår kultur. For på den ene side er barn ofte veldig sterkt ønsket. Og samfunnet og individuelle skal vi si, foreldrepar bruker enorme ressurser på barns helse, trygghet og utdannelse. Og dette er i seg selv selvsagt gode ting. På den andre side, folk vil gå stadig lenger for å oppfylle drømmen om et barn. Og de nye og utvidede mulighetene til befruktningsteknikker sier også noe om dette. På den andre side ser vi at barnet er et potensielt problem, en mulig trussel mot vår frihet, i verste fall, som må unngås gjennom kunstig prevensjon, abort, eller mer generelt gjennom selvvalgt barnløshet. Vi kan til og med si at det å få barn forstås ut fra en barnløshetens logikk. Så når vi først velger å få barn, må det nettopp være sterkt ønsket. Det må være villet fra vår side. Og idealet om ønskebarnet, som vi leser så mye om, fører både til assistert befruktning og fosterdiagnostikk. Og så hører det historisk sammen med bevegelsen for fri abort. For grunnleggeren av Planned Parenthood i USA, Margaret Sanger, så var dette nettopp slagordet «Every child, a wanted child». Hvert barn skal være et ønsket barn. Det finnes et enormt kulturelt trykk i vår tid til å få det perfekte barnet. Sant? Men vi vil ikke bare ha det perfekte barnet. Vi vil også ha det perfekte forholdet, den perfekte familien, den perfekte karrieren. Kvinner får barn stadig senere, langt opp i 30 eller til og med 40-årene. Ofte som noe som man unner seg etter en vellykket karriere, og etter mange forsøk har etablert et stabilt forhold til en partner. Også dette er altså en direkte statistisk årsak til etterspørselen etter utvidede muligheter til fosterdiagnostikk. Eldre mødre har som kjent langt større risiko for å få fostre med kromosomavvik. Og det er selvsagt også en viktig årsak til etterspørselen etter assistert befruktning, som vi ser her. Så motstemmene i debatten denne våren var ikke så veldig mange. På Stortinget så førte KrF, Senterpartiet og den reflekterende delen av Høyre an med prinsipielle argumenter. Så det er et lite avsnitt da. En gruppe katolske skribenter, og blant dem vår egen biskop, skrev i Aftenposten den 24. mai, to dager før dette altså ble vedtatt, som var liksom, det lå vel litt i kortene. Det katolske innlegget var bra, for det poengterte noe viktig. Skribentene inviterte til en etisk refleksjon som er helhetlig og ikke fragmentarisk. De spurte, hvilket menneskesyn vil vi ha i dette samfunnet? Og det er nettopp det jeg ønsker å gjøre dette foredraget, og drøfte denne utviklingen på en så helhetlig måte som mulig, ut fra spørsmålet om menneskesyn. Jeg vil gjøre det i to deler. Først vil jeg skissere det vi kan kalle for et bioteknologisk menneskesyn, et syn på mennesket og virkeligheten som har gjort disse lovendringene mulig. Og dette er også en historisk dimensjon. I tidlig moderne tid så fant det sted et brudd med en intellektuell tradisjon som førte til at menneskets forestillinger om Gud, verden og mennesket på en måte ble vendt på hodet. Jeg vil si noe om hva dette bruddet består i, og hvilken sammenheng det har med moderne bioteknologisk praksis. I andre del av foredraget vil jeg forsøke å si noe om det kristne alternativet, og hva skapelsesteologien har å si for et helhetlig menneskesyn, som en slags teologisk fordypning av det jeg allerede har sagt.
Jeg vil reflektere over hva det vil si at naturen og menneskelivet dypest sett en gave som vi besvarer ved å gi oss selv som gave. Altså, vi kunne selvsagt bare slått fast med en gang at den katolske kirkes liksom, posisjon i disse spørsmålene sterkt restriktivt, og det ville vært et kort foredrag. Men det det ikke. Så. Så det viktigste for oss er nettopp å forstå hvordan kirken begrunner sin lære ut fra menneskets natur, ut fra hva som godt for mennesket, og nettopp ikke ut fra en slags loviskhet eller en abstrakt moralisme, en slags kasuistikk eller noe sånt. Nei, det handler om menneskets eget beste, og hva vi faktisk skapt til og for. Johannes Paul II skrev i sin første encyklika, Redemptor Hominis, at mennesket selv kirkens vei. Det en veldig slående formulering. Sant? Vi tenker veldig teosentrisk om kirken på katolsk hold ofte, men han understreker nettopp at kirken til for mennesket, i en dyp forstand. Den selvfølgelig Kristi legeme, det jo Gud som på sist styrer skuta, men kirken til for mennesket. Så det betyr at vår kulturkritikk, på en måte det vi gjør her i kveld, vår kulturkritikk må forankres i en adekvat antropologi, som Johannes Paul kaller det. Altså et menneskesyn som svarer til menneskets verdighet som skapt og villet av Gud. Og mine refleksjoner, det litt viktig å poengtere her før liksom begynner. Mine refleksjoner om bioteknologi er ikke primært ment som en moralsk, men det vi kan kalle for en ontologisk kritikk. Altså den har med vår virkelighetsoppfatning å gjøre. Og det er faktisk to helt forskjellige ting som vi i vår tid nettopp ikke ser forskjellen på, fordi vi mangler et begrep om natur. Så det altså ikke primært en kritikk av mennesker som gir bruk av bioteknologi. Det ikke derfor jeg har kommet hit. Vi begynner med oss selv, og det nok, ikke sant? Mennesker i vår kultur handler ut fra ofte utematiserte forutsetninger som allerede ligger der. Og ønsket om barn er jo faktisk i seg selv nedfelt i vår natur, og en god ting. Og vi vet også at stor lidelse ligger til grunn for mange slike valg, som infertilitet og til og med ensomhet. Tenk på en enslig kvinne som velger å få barn på denne måten. Ikke sant? Og det påkaller i det minste vår omsorg. Og til slutt, altså, hvert barn er nettopp fordi det en gave gitt av Gud. Også de barn som blitt til på denne måten gjennom kunstig befruktning. Altså det veldig viktig, det en veldig viktig realitet, nettopp fordi gaven ligger forut for alle våre valg. Så, jeg begynte med å si at natur og frihet blir sett på som motsetninger i vår tid. Det som gitt, kan vi si, er en slags liksom en potensiell trussel mot vår frihet. Friheten, tenker vi, handler om å beherske eller overskride det gitte. Men dette forutsetter i seg selv en revolusjon i måten vi tenker om natur og frihet på. Altså, i gresk tenkning var naturen fysisk den iboende egenskap ved en ting som gjør den til det den er. Grekerne skilte skarpt mellom naturlige ting og kunstige ting. Altså mellom det som ikke skapt av mennesker, natur, og det som skapt av mennesker, gjennom tekne, altså kunst eller teknikk, som også gir oss ordet teknologi, tekne. Natur, fysisk, så selve ordet hadde opprinnelig med en tings evne til å vokse av seg selv, det vi i dag vi kaller en slags hovedegenskap hos en organisme. Det har nettopp hoveddefinisjonen, det er på en måte det som kjennetegner en organisme, sant? Et menneskelig liv, eller en plante. En kunstig ting, derimot, en gjenstand, sånn som dette bordet, eller det meste av det jeg ser rundt meg, bortsett fra dere, har nettopp ikke dette, har ikke denne egenskapen, denne evnen til selvstendig vekst. Sant? Aristoteles eksempel på dette var en seng som laget av tre. Ikke sant? I beste fall, altså hvis vi skulle finne på å plante denne sengen i jorden, så ville den jo aldri vokse opp til en ny seng. Ikke sant? I beste fall så ville den vokse opp til et tre, det hans eksempel. Så du ikke si at filosofer ikke har humor. Men det heller ikke det går an, sant? For vi måtte forutsette at den hadde liksom frø da, å avgi, sant? Men det har den ikke, for den et menneskelig produkt.
Men altså poenget at formen gitten av mennesket selv, og form det ordet som Aristoteles brukte for å beskrive en tings iboende mening eller essens. Sengen består av et materiale, i dette tilfellet treverk, og en form. Det som gjør den til en seng, og jeg mener ikke på en måte konturene, utformingen av den, men dens indre form, det som gjør den til en seng, dens senghet. Og så kan vi fortsette med alle gjenstander som vi lager, ikke sant? Så i dette ligger også dens formål. Det grekerne kalte telos. Formålet til en seng er å oppfylle sin natur som seng. Og her må vi igjen skille mellom en naturlig ting og en kunstig ting, frembrakt gjennom menneskelig teknikk. Formen og formålet til en naturlig ting gitt i og med den tingens natur, det som kalles entelekeia på gresk, den har sitt indre formål. Og den i så måte utenfor menneskets kontroll. Formen og formålet til en kunstig ting, derimot, gitt den av mennesket selv. Så alt dette her for å si, med den filosofiske og naturvitenskapelige revolusjonen på 1600-tallet, så blir dette vendt på hodet, nettopp i et slags generaloppgjør med Aristoteles og hans filosofi. Man mister et begrep om selve naturens, de naturlige tingenes iboende form og formål, slik at skille mellom en kunstig og naturlig ting egentlig blir utvisket. Så nå forstås naturen i økende grad som kunst eller teknikk, med mekaniske egenskaper. Så et godt eksempel på det er filosofene som tenkte på verden som et slags sinnrikt urverk, sant? En klokke, satt i gang av en hyperintelligent urmaker. En annen måte å beskrive denne grunnleggende endringen på er at vi forstår ikke lenger ting ut fra hva de er, men ut fra hva de gjør. Altså ikke ontologisk, men skal vi si praktisk. Ut fra funksjonalitet og ikke en iboende form. Og funksjonalitet, altså en tings funksjoner, hvordan den opererer liksom, forstår vi gjennom hvordan de ulike enkeltdelene virker sammen i helheten. Altså måten vi for eksempel forstår et urverk på, jo ved å ta det sammen og se hvordan de enkelte mekanikkene virker sammen. Sant? Både hver for seg og i samspill. Og helheten er nettopp bare summen av disse enkeltdelene. Og det blir i økende grad også måten vi forstår en organisme på. Altså for eksempel et menneske. Teologen og naturfilosofen William Paley sammenlignet mennesket nettopp med et svært avansert urverk. I en fersk bok om bioteknologi på norsk er en avansert datamaskin den gjennomgående metaforen for hva et menneske er. Det tror jeg vi hører i hvert fall implisitt hele tiden i vår kultur. Førmoderne tenkning slo derimot fast at en organisme, dette et viktig sitat, en organisme er en helhet som overgår summen av sine bestanddeler. Den overskrider, den er noe mer enn bare summen av enkeltdelene. Hva betyr det? Jo, nettopp på grunn av formen. Ikke sant? Den indre formen, den indre meningen som tingen har. Også en levende ting, så er selve livsprinsippet dens sjel. Og det kan ikke reduseres til materie. Ikke sant? Hvor er sjelen min? Jeg kan, ikke sant? En disseksjon vil ikke kunne ikke ha funnet sjelen min. Så det moderne synet er helt motsatt, og så delene fremstår der som det mest meningsgivende. Og igjen, vi kan bare slå opp i en moderne lærebok i biologi for å se det. En organisme forstås gjennom sine organer som hver utfører en viss funksjon. Men hva er egentlig da helheten? Altså, hva er for eksempel en plante? Eller et menneske, for den saks skyld, ut fra dette grunnsynet? Det blir det nettopp veldig vanskelig å si noe om. Så jeg vil ta assistert eller kunstig befruktning som eksempel. Vi kan si at den kunstige måten å unnfange på er ment å etterligne det naturlige. Sant? Eller at laboratoriet på en eller annen måte etterligner livmorens funksjon. Eller egglederne, eller på en måte et aspekt ved den biologiske prosessen i moren. Men det vil egentlig være enda mer treffende
ut fra det nye virkelighetssynet og si at den naturlige måten å unnfange på nå blir forstått I lys av den kunstige. Altså at livmoren etterligner laboratoriet. En mekanistisk forståelse altså, og I en forstand erstattet av det. Livmoren jo faktisk en mindre effektiv og mer upresis metode for å oppnå det samme målet. Altså tenk på bare hva slags premiss det for teknologiutviklingen, ikke sant? Så hvis man da oppdager at man har teknologi som faktisk gjør dette på en mer presis og adekvat måte, hvis det forutsetningen, hva gjør man da? Mentalitetsendringen som jeg har skildret nå blitt kalt for en teknologisk ontologi. Altså en virkelighetsoppfatning, ontologi, som I sitt vesen teknologisk, og som former vår tenkning om alt annet. Igjen, I førmoderne tenkning så var den teoretiske kunnskap alltid overordnet den praktiske. Og for, egentlig faktisk for, også for håndverkeren, for å kunne lage noe I det hele tatt, så måtte han først ha et begrep om tingens form. Så han projiserer jo formen han har I sitt intellekt på tingen han lager. Den teoretiske fornuft alltid overordnet den praktiske. Og implikasjon, altså en praktisk anvendelse av den kunnskapen var altså sekundær. Ikke sant? Derfor naturlige ting, tenkte for eksempel Aristoteles, alltid mer fullkomne enn tingene vi lager selv. De vil alltid være avledet av naturen og være noe mindre. Den teknologiske ontologien I vår tid opphører den praktiske fornuft I den høyeste form for kunnskap. Og her ser vi et grunnleggende skifte fra det vi kan kalle en slags kontemplativ forståelse eller anskuelse av virkeligheten, nettopp av former av ting iboende mening, til en teknologisk eller instrumentell virkelighetsforståelse. Francis Bacons berømte aksiom «Kunnskap makt» betyr nettopp at kunnskap muligheten til å beherske naturen. Naturen tømt for mening. Den har ingen formål annet enn hva vi gir den. Kunnskap om naturen I moderne forstand en form for ingeniørkunst med et iboende praktisk siktemål. Måten naturen fungerer på kan på en måte erkjennes og verifiseres gjennom eksperimenter, den eksperimentelle metode. Sant? Å lage noe blir dermed produksjon. Nettopp ikke som en kommunikasjon av tingens form, men bestemt av vår makt og vilje. Og det fører på en måte til et annet punkt her, nemlig frihet. Jeg snakket om natur, hva med frihet? Frihet jo nettopp I moderne tenkning forstått som fri vilje. Det viljen som bestemmer våre formål. Så I den forstand så kan vi si at friheten altså ses på som, siden den ses på som på en måte selvbestemmende og tom, nøytral, så den I den forstand selvteknologisk. Det klassiske frihetsbegrepet derimot var på en måte at friheten en slags iboende søken etter det gode, den naturlige tiltrekning mot det gode, og deretter en gradvis realisering av det gode I vårt liv, gjennom dydene for eksempel. Dydsetikk jo et eksempel på det. Vi tenker I vår tid at naturvitenskap og teknologi nøytrale på en måte, fagfelt, nøytrale ting. Sant? Det på en måte måter å forstå verden på som objektive, nettopp fordi de anvender den eksperimentelle metoden. Naturvitenskap I moderne forstand fantes I midlertid ikke I antikken og middelalderen. Så når jeg på en måte utfordrer dette her, eller legger dette frem, så betyr det ikke at vitenskapens funn, eller for så vidt dens metode, ikke har gyldighet, eller ikke har sin berettigede autonomi. Det på en måte ikke det jeg sier heller. Problemet at den har total dominans over hele måten vi tenker på, helt inntil mennesket selv. Og den har et iboende praktisk siktemål. Og nevnte Bacon, altså Francis Bacon, skrev at moderne naturvitenskap ikke primært handler om å tilegne teoretisk kunnskap om verden, men om the relief of man's estate, altså om å lindre eller forbedre menneskets livsvilkår. Det antroposentrisme, altså mennesket sentrum I naturen, og vitenskap handler om å avhjelpe menneskets nød. Altså, dette en stor diskusjon, men jeg vil hevde at moderne medisin
på en måte medisin i sin nåværende form egentlig blitt teknologisk, og ikke bare terapeutisk. Nettopp fordi den tar sikte på å utslette sykdommer og ikke bare helbrede dem. Hvis sykdom og lidelse på en måte grunnleggende meningsløs, nettopp som natur uten form, det bare natur som uten mening, en naturlig hindring for selvutfoldelse og ikke en vei til selvkjennelse, for eksempel, eller noe som tillatt av Gud, ikke sant, gjennom forsynet, så på en måte det en naturlig konsekvens. Teknologien vil nødvendigvis måtte bli bioteknologi og anvendes på mennesket selv. Det min tese. Og jeg synes at på en måte at koronaviruset og på en måte måten vi håndterer den pandemien på, dette ikke i manus, men det jo også et veldig godt eksempel på det. Nettopp av disse premissene her, jeg synes at vi håndterer den også som kirke på en teknologisk måte. Ut fra en viss logikk som finnes i vår kultur. Og det bare det faktum at vi sitter på en måte så mange centimeter fra hverandre i dette rommet sier noe om det. Og kirken har ikke begynt å tenke over hva koronapandemien en gang vil si. Og det kan hende det tar mange år, kanskje mange ti år eller århundrer, før vi kommer til rette med hva den betyr, tror jeg. Og igjen, dette ikke en kritikk av på en måte enkeltpersoner, hverken her eller noe annet sted i samfunnet vårt, for dette her kommer av premisser som vi alle deler i en forstand. Vi alle i den samme båten når det gjelder korona. Så. Neste delen her. Det tok lang tid før liksom denne tenkemåten begynte å påvirke hvordan vi ser på familien, kjønn, seksualitet og livets opprinnelse. Men det det som skjer nå i vår tid. Og det følger av teknologiens iboende logikk. Jeg vil sitere en velkjent Pavelin cyklika for å på en måte få frem og fordype dette poenget. Sitat: mennesket har gjort forbausende fremskritt når det gjelder å beherske og rasjonelt organisere naturkreftene. Denne utvikling har gått så langt at mennesket forsøker å utvide dette herredømmet til hele menneskelivet. Kroppen, sjelelivets krefter, det sosiale liv, like til de lover som styrer forplantningen. Sitatet kommer, som dere kanskje skjønte av det siste ordet der, fra Paul den sjettes Humane Vitae, kapittel 2. Om kunstig prevensjon. Og vi må slå fast at Humane Vitae har hatt en ganske sørgelig resepsjonshistorie, både i og utenfor kirken, og også her til lands. Humane Vitae fastholder et viktig prinsipp i kristen tenkning, nemlig den uoppløselige sammenhengen mellom seksualakten, kjærlighet og forplantning. De er alle del av den samme akt. Det ble for alvor utfordret da kunstige prevensjonsmidler gjorde sitt inntog på 1900-tallet på en ny og teknologisk måte. Sant? Det var jo allerede, man kan jo preventere, sant? Men kunstige prevensjonsmidler er altså nytt med teknikk. Den direkte foranledningen til Humane Vitae var, som dere kanskje vet, P-pillens ankomst. Altså en norsk overlege uttalte denne våren, og det var riktig nok med sin tilslutning, at bioteknologiloven må ses i lys av, citat, utviklingen fra P-pillen, abortloven, ultralydapparatet, prøverørsbehandling, til lesbiske kvinners rett til assistert befruktning. Og det har han selvsagt helt rett i. Det er jo hele mitt poeng. Humane Vitae forutså noen av disse konsekvensene med profetisk klarhet. Så hvordan henger de sammen med det jeg kaller for det bioteknologiske menneskesyn? Så det første poenget er på en måte det mest åpenbare. Både kunstig prevensjon og kunstig befruktning løsriver forplantningen fra kroppen. Det er på en måte det kan vi være enige om, selv om vi ikke liker Humane Vitae eller noe sånt. Når seksualitetens integritet oppløses, så kan både nytelse og forplantning i seksualiteten oppnås hver for seg. Men problemet er at de enkelte elementene dermed også forstås reduksjonistisk. Det er en følge av det. Tenk på hvordan seksualitet i vår tid er blitt redusert til en lek eller en hobby. En seksualisering av kulturen forutsetter jo nettopp det. Eller hvordan kjærlighet
forstås mest subjektivt, som en følelse. Den katolske kirke sier at kjærlighet er objektiv, ikke sant, og ikke subjektiv. Kjærlighet er hele mennesket, også kroppen. Så dersom kjærligheten i sin grunndefinisjon er selvutgivende, vil den alltid måtte være fruktbar eller åpen for liv. Jeg tenker også kjærlighet som forpliktelse, som faktisk livsvarig forpliktelse, ligger også i dette. Jeg kan ikke gi hele meg selv med et forbehold, altså samboerskapskulturen, og hvor man skal teste på en måte om det funker eller ikke, er jo nettopp en slags sånn teknologisk måte å tenke om det på. Man eksperimenterer seg fram til en etter hvert lykkelig konstellasjon. Det tror jeg er en helt feilaktig logikk. Man har jo ikke noe lavere skilsmisse eller separasjonstall akkurat av det. Kjærligheten vil på en måte alltid løpe den risiko det er å bringe et nytt liv til verden. Jeg skal komme litt tilbake til det. Kjærligheten er en overflod som også må uttrykke seg gjennom kroppen. Jeg kunne sagt mye mer om det, men bare kroppen betraktes i moderne tenkning ofte som en motsetning til sjelen eller sinnet. Ikke sant? Det er en slags dualisme. Og kroppen er dermed noe vi kan definere eller bruke etter hva viljen bestemmer. Pave Johannes Paul II gikk imot den tradisjonen da han sa at kroppen uttrykker personen i kroppens teologi. Kroppen uttrykker personen. Kroppens kjønn, til og med den seksuelle natur, har en iboende mening. Til og med gudbilledlig mening. Kroppen betraktes imidlertid i vår kultur i økende grad som kjønnsnøytral eller androgyn. I den grad at kjønnsdysfori har seilet opp som et veldig betent tema i kulturen. Den dypere årsaken til dette er den grunnleggende nedvurderingen av kroppens iboende mening og kjønnskomplementariteten vi mennesker er skapt med. Paven sa at kroppen har en såkalt ekteskapelig mening, en nuptial meaning, på en måte som gjenspeiler den kjærlighet som finnes i den treenige Gud selv. Altså, igjen, stor lidelse er knyttet til disse temaene for mennesker i vår tid, som for eksempel mennesker med kjønnsdysfori eller mennesker med homoseksuelle følelser. Men jeg kan ikke unngå å tenke at lidelsen er desto større fordi man nettopp mangler en sunn og helhetlig antropologi. Hvis jeg bare er selvbestemmende frihet, i den grad mitt eget kjønn liksom kan utviskes, så vil jeg alltid strebe etter noe mer. Ikke sant? Jeg har allerede brutt på en måte betingelsene for min egen... Jeg har nettopp brutt mine grunnbetingelser som skapning i en eller annen forstand. Så sterkt vil jeg hevde det. Og dette er den dypere bakgrunnen for at kirken lærer som den gjør både om kunstig prevensjon og om assistert befruktning. Og dette er en stor, altså jeg er klar over hva jeg står og sier, altså dette er vel en stor snublesten for mennesker i vår tid, også innenfor kirken. Sant? Kirken fastholder nettopp at begge disse tingene er galt, selv innenfor rammene av det heteroseksuelle ekteskapet. Og det er jo det som var på en måte snublesten på 60-tallet med Hunnemann i Hvite og sånn. Innenfor assistert befruktning så skiller man mellom heterolog og homolog befruktning. Altså mellom sæd eller egg som kommer fra en donor og sæd eller egg som kommer fra en partner. Så er det riktig nå, altså homolog er fra samme og heterolog er fra en donor. Men poenget er at kirken slår fast at også homolog assistert befruktning innenfor ekteskapet er et moralsk onde. Fordi den løsriver livets opprinnelse fra kroppen. Så jeg vil sitere Donum Vitae, et kirkelig dokument fra det er vel 87, som skriver om dette. Sitat. Denne formen for befruktning, homolog befruktning, med genmateriale fra begge foreldre, legger livet og identiteten til embryoet i hendene på leger og biologer, og etablerer et teknologisk herredømme over opprinnelsen og skjebnen til den menneskelige personen. Et slikt herredømme er i seg selv i strid med verdigheten og likheten som må være felles for foreldre og barn. Sitat slutt. Og dette er isolert sett, kan vi si, en sterk påstand som vi må utdype. Vi kan begynne med å spørre oss selv, tror jeg, i stedet for å på en måte se på flere lærestekster eller noe sånt. Altså, hva betyr det å være en frukt av kjærligheten til en mor og en far?
Hva betyr det? Er foreningen mellom dem i prinsippet den samme som foreningen mellom egg og sæd i et prøverør? Det vi trekker frem her i første omgang, er i hvilken grad et sånt bioteknologisk menneskesyn strider mot menneskelig erfaring. De fleste av oss har en dyp erfaring av at kjønnet vårt og måten vi blir til på er en viktig del av hvem vi er. Og at vi knapt lenger kan si noe om det på en måte som har vitenskapelig, politisk og dypere liksom, erkjennelsesmessig gyldighet, sier noe om en utarmet forståelse av mennesket. Det virker jo som et paradoks akkurat dette her, gitt hvordan erfaring nettopp tillegges veldig stor vekt i mange sammenhenger, og på en måte med på å velte noen av disse her lovendringene også. Det er slik at de blir kommet gjennom, sant? Men poenget er at erfaring får jo stå oss i seg selv reduksjonistisk. Det forstås ikke, nettopp ikke som en umiddelbar opplevelse av virkeligheten, av naturen, men som eksperimentell. Som en gradvis og etterprøvbar slags beherskelse av naturen gjennom en vitenskapelig, eller kan vi si, statistisk metode. Tenk på hvor mye statistikk har å si for liberaliseringen i disse sakene her. Mange av forkjemperne, og dette er veldig viktig, og jeg synes det er så interessant, mange av forkjemperne for veldig progressiv bioteknologi er nettopp motstandere av erfaring og moralsk intuisjon som argument. Det er nettopp, det ser de på som irrasjonelt, sant? Jeg skal komme litt tilbake til det også. Så erfaringen min av hva det vil si å være født, eller å være menneske, må jeg egentlig legge til side, for jeg ser at det finnes en eksperimentelt erkjent realitet som trumfer den på en eller annen måte. Siden vi faktisk kan produsere barn gjennom et prøverør, får vi avdekket at seksualakten ikke har noen iboende mening. Den har bare en funksjon. Sant? Slike nye avsløringer kommer hele tiden med bioteknologiens liksom, rivende utvikling. Og det er dypest sett derfor jeg hevder at det finnes en iboende vegring eller umulighet mot å stille eksistensielle spørsmål i vår tid. For et hvert spørsmål vil indirekte undergrave både den dominante virkelighetsoppfatningen, men også de menneskene som lever ut fra i økende grad selv er blitt til gjennom den. Så når vi argumenterer mot denne utviklingen som kristne, så argumenterer vi tilsynelatende også mot eksistensen til de menneskene som bokstavlig talt er et produkt av den. Bioetikeren Henry Greeley spår at i løpet av 20-30 år vil de fleste mennesker i verden bli født ved bruk av assistert befruktning og eller en eller annen form for gentesting. Hvordan skal vi vurdere en slik spådom? Altså om vi faktisk ser på konkrete vitnesbyrd fra mennesker som har blitt til på denne måten, og jeg gjorde et Google-søk for å teste om det var statistisk sant. Vi snakker om 8 millioner mennesker, eller kanskje 10 nå, siden 1978. Vi ser stor lidelse, stor fortvilelse knyttet nettopp til spørsmål om identitet og tilhørighet. Hvordan skal de menneskene selv forstå farskap og morskap, kropp og seksualitet, når alt dette egentlig blir på en måte hengende i luften i omstendighetene rundt deres egen tilblivelse? De spørsmålene ønsker jeg å ta på alvor, og ikke bare sette dem i en parentes, og sette dem i et større teologisk perspektiv nå mot slutten av dette foredraget. Enhver refleksjon over et kristent menneskesyn må begynne med skapelsesteologien. Og det, skapelseslæren i kristendommen er ikke en naturvitenskapelig, men en teologisk doktrine. Den har med Gud å gjøre. Den har med relasjonen mellom Gud og det skapte å gjøre. Den kristne tro sier at Gud skapte verdensaltet ut av intet. Ex nihilo. Og det er en så radikal realitet at den bare kan forstås som en ufortjent gave. Forskjellen på før og etter er nettopp alt. Naturen er i kristen teologi nettopp ikke noe som bare er der. Den er ikke et datum, noe som er gitt, men en donum, en gave.
Og jeg vil understreke hvordan det faktisk en radikalisering av det greske natursynet som jeg snakket om innledningsvis. For grekerne var jo skapelsestanken helt fremmed. For dem så var verden nettopp evig, og det var også formene, eller ideene, ikke sant? Men Gud har gitt, skal vi si, materie og form til alle ting. Det at verden skapt, betyr at alle skapninger som før altså ikke eksisterte, ikke noe i seg selv. Men det betyr jo nettopp at de ikke, det betyr nettopp ikke at de uten verdi, snarere tvert imot. Det betyr at de tar del i Guds egen verden. Det ingenting uten Gud. Det en del av hans skaperplan og hans forsyn, som man snakker om i kristen teologi. Alt vi gjør en deltagelse i Guds egen handling. Absolutt alt vi gjør. Skapelsen som noen har sagt, en gave gitt til en gave. Uten noen motivasjon fra Guds side, annet enn kjærlighet. Som Paulus skriver til korinterne, hva annet har du enn det du har fått? I jødisk-kristen tradisjon kosmos en sabbatsorden, innrettet for å tilbe Gud. Dermed menneskelivet dypest sett eukaristi, takksigelse. Var det ikke fantastisk at vårt fremste sakrament nettopp bærer det navnet og denne tilbedelsen av Gud, takksigelsen i fellesskap som kirke? Det faktum at verden skapt fører oss til to foreløpige konklusjoner her. Skapningen for det første avhengig av Gud og av andre personer. Selve måten vi kommer inn i verden på jo et bilde på denne avhengigheten. Tenk på et barn og dets mor. Takk for litt. For det andre skapningen skapt til å gi seg selv som gave, som et eukaristisk svar på den gaven den selv har mottatt. Og dette innebærer en dyp respekt for naturen slik den skapt. Josef Ratzinger skriver at den grunnleggende kristne holdning til verden ydmykhet. Og ikke bare som en moralistisk ydmykhet, men nettopp å leve som en mottagelse av gaven, skriver han, og godta seg selv som en skapning som avhengig av kjærlighet. Ratzinger setter denne ydmykheten som skapning opp mot en falsk ydmykhet som egentlig, citat, forakter tilværelsen. I seg selv menneskene ikke verdt noe. Vi bare pelsløse aper, aggressive rotter, skriver han, men som vi kanskje likevel kan lage noe ut av. Som Friedrich Nietzsche skrev, så sannheten om mennesket en stygg sannhet. Og denne distinksjonen som Ratzinger trekker tror jeg veldig viktig, og jeg husker en debatt, det var på det nærmeste en ikke-debatt, etter at KrF-leder Ropstad uttrykte en skepsis til menneskesynet som finnes i deler av miljøbevegelsen. Husker dere det? Jeg tror det i hvert fall noen som husker det her. Og han fikk veldig hard medfart, og det litt synd, for han hadde et godt poeng. Man kan være ydmyk overfor naturen nettopp på to måter. Hvis naturen skapt, påkaller hele skaperverket, inklusive mennesket, vår respekt og ærefrykt. Men hvis man mangler en skapelsesteologi, og mennesket bare død natur egentlig, på linje med alt det andre, og blir oppfattet som en trussel mot naturen, så kan det føre til en destruktiv antropologi. Jeg har ikke sagt det om Miljøpartiet De Grønne, så ikke heng meg ut på det. Teologen Hans Urs von Balthasar skrev at det å elske en annen å stole på naturen. Å elske en annen å stole på naturen. Og det har fått meg et utsagn med stor dybde. Å si i kjærlighet, det godt at du eksisterer, nettopp å si at du skapt god. Ikke at jeg har vurdert deg slik. Det å si at du en gave for meg. Johannes Paul II fordypet kirkens tenkning om disse tingene, særlig gjennom kroppens teologi. Hva vil det si å være skapt i Guds bilde? Den viktigste utviklingen han bidrar med, etter mitt skjønn, handler om hvordan menneskets kjærlighet kan gjenspeile kjærligheten mellom personene i treenigheten.
Treenighetslæren I kristen tradisjon gir oss to nøkler. Det derfor vi sang denne salmen innledningsvis. Det to nøkler I treenighetslæren. For det første, det kan beskrives som en person, menneske, og det kan beskrives som en relasjon. Og personbegrepet, selve ordet person, kommer av den kristne tradisjonens refleksjoner om disse tingene. Vi bruker det hele tiden I dag, men det har en ganske annen mening. Det har en juridisk mening. Men ordet altså kommer fra dette. Treenigheten det perfekte communio personarum, et fellesskap av personer. Det første det betyr at hver av personene I treenigheten kan ikke reduseres til en annen. Faderen ikke sønnen. Den hellige ånd ikke sønnen eller faderen, og så videre. Det selv en del av deres definisjon. Samtidig deler de en felles guddommelig natur. Så sammenligne det, så jeg, det at jeg en person, menneskelig person, det betyr både at jeg deler min menneskelighet med alle andre mennesker, men også at jeg unik og ikke simpelthen liksom utskiftbar med et annet menneske. Mens mange inhumane ideologier og samfunn har hevdet nettopp dette, og vi ser det også I vår bioteknologiske kultur. Ikke bare egg og sæd, men embryoer og fostre, som faktisk personer, blir sett på som utskiftbare og uten egenverdi. Det jo bare død materie, som man tenker. Det hadde ikke kunnet være noe marked for egg og sæd uten denne tankegangen I bånd. Filosofen Robert Spemann understreket at en person ikke en noe, ikke et noe, men en noen. A someone, not a something. En sterk tendens I vår tid til å definere personens verdi ut fra en slags empirisk målbar størrelse som bevissthet, som en slags teknologisk måte å forstå hva et menneske på. Tenk for eksempel på diskusjonen om vegetativ tilstand eller hjernedød kriteriet. Hvordan skal man avgjøre hva kalles det, impulser I hjernen? Mennesker som ikke har bevissthet eller uten mulighet til å definere seg selv og utøve sin frihet, blir ansett som verdiløst og uten livets rett. Filosofen Peter Singer, som dere kanskje kjenner til, har argumentert for at det kan være moralsk riktig å drepe et spedbarn, nettopp av denne grunn, fordi de mangler denne evnen. Og det både å redusere et menneske til et noe, til en død materie, men det også å redusere det til seg selv. Det på en måte eliminert av min frihet. Det eneste som står I veien for spedbarnsdrap, sier Singer, noen nedarvede kristne ideer som vi bare har, ikke sant? Som egentlig irrasjonelle. Som sagt, erfaring ikke et argument for ham. Denne liksom, brutale konklusjonen og de kyniske premissene følger jo av en helt konsekvent tankerekke og ideologi, som jeg redd for stadig større oppslutning, selv om man ikke vil si det høyt. Så sammenlign dette med at kjærlighet tillit til det skapte, som Balthasar sa. Kjærlighet som tillit til det skapte. Denne tilliten finner vi fremfor alt I barnet. I Matteus kapittel 18, vers 3 og 4, så sier Herren, «Uten at dere omvender dere og blir som barn, kommer dere ikke inn I himmelenes rike. Den som gjør seg liten som dette barnet, han den største I himmelriket.» Barnet som kommer til verden helt prisgitt naturen. Det kan derfor ikke annet enn å elske I tillit. Og det mener jeg ikke sentimentalt, men nettopp ontologisk. Det en del av det det å være menneske. Det barnets vesen å være avhengig av kjærlighet og spontant gi seg selv som kjærlighet. Og dere som foreldre, jeg ikke det selv, men dere har erfart dette også. Barnet som Balthasar skriver, konstituert av morens smil. Det det første barnet erfarer, dette smilet, og det smilet gir uttrykk for at menneskelivet nettopp en gave som vi mottar.
Moren representerer Gud for barnet. Ikke sant? Helt inntil det, det kan selv vokse opp og komme til bevissthet om Gud. Barnet er nettopp gave før det er bevissthet. Helt stikk i strid med det Singer sier. Ikke sant? Det er jo en helt absurd antropologi. Vi kan si det er kontemplativt også. Ikke sant? Det er kontemplasjon av realiteten. Det er det mest grunnleggende for mennesket, ikke egentlig at det har bevissthet. Og skal vi si, fosterdiagnostikk stiller oss overfor lignende problemer. Når vi åpner for dette, så sier vi at personens verdi er betinget av noen faktorer. Altså, vi mottar ikke lenger personen som en spontan gave. Personen reduseres til et noe, en rekke egenskaper som kvalifiserer det til å leve. Men hvem skal bestemme disse kriteriene? Skal kriteriene for hvem som bør leve og dø bestemmes ut fra den ideale livsstilen til et tverrsnitt av urbane akademikere i 30-årene? Så tenkte jeg at jeg selv falt i den gruppen der litt. Eller mer generelt, ut fra hva vår kultur holder frem som ideelt? I så fall ville jo dissenterne i Sovjetunionen eller Nazi-Tyskland blitt erklært som defekte og mulig å avlive, og det ble det jo også. Så. Kunnskap er ikke nøytral. Jo mer vi vet om embryoet eller fosteret, jo større makt har vi over det. Det blir til vårt teknologiske eksperiment, og vi fratar det gradvis dets frihet. Ikke fordi vi eksplisitt gjør noe moralsk galt, for så vidt, eller har onde intensjoner. Det følger nettopp av logikken i teknologien vi anvender. Den andre antropologiske nøkkelen er relasjon. Vi kan si at den guddommelige personens vesen er å være relasjon. Hver person i treenigheten gir seg selv helt og holdent til den andre, uten forbehold, uten likevel å reduseres til den andre. Og her har vi en slags modell for menneskelig kjærlighet, som er blitt åpenbart for oss gjennom Kristus. Og det annet Vatikankonsil hadde en veldig flott formulering av dette, i Gaudium et Spes 24, som går som følger. Sitat. Da Herren Jesus ba til Faderen, måtte de alle bli ett, liksom vi er ett, åpnet han opp en horisont som var lukket for den menneskelige fornuft. For dermed antydet han en viss likhet mellom foreningen av de guddommelige personer og enheten mellom Guds barn i sannhet og kjærlighet. Denne likheten avslører at mennesket, som er den eneste skapning på jorden som Gud har villet for sin egen skyld, ikke kan finne seg selv utenom å gi seg selv hen som en gave. Sitat slutt. Det er veldig mye i dette veldig vakre og rikholdige sitatet. Jeg har allerede påpekt hvordan Johannes Paul 2. Fremhever ekteskapet som et privilegiert sted for denne selvutgivende kjærligheten, som aktualiseres gjennom menneskets kropp, kjønn. Åpenhet for liv gjør gaven mulig, altså fruktbarhet. Men nettopp fordi den er en åpenhet i tro, så vil foreldrene måtte forvente alt av Gud, men uten å ville vite på forhånd det de vil motta. Det de ønsker å motta. Så på en måte, det er en parallell mellom fruktbarheten, det å si at jeg er åpen for liv når jeg er sammen med min ektefelle. Det er på en måte, det er jo en trosakt, dypest sett. Vi kan ikke kreve noe av Gud, men vi kommer til ham i tillit. Holdningen som uttrykkes her, er den helt motsatte av teknologisk kontroll. Ved mannens og kvinnens seksuelle forening, så er en eventuell unnfangelse, så kommer den egentlig av noe som har et annet siktemål, nemlig den selvutgivende kjærligheten, som er selve ekteskapets og menneskelivets vesen. Men assistert befruktning derimot følger produksjonens logikk. Det eneste formålet med handlingen er å unnfange et barn, og hvis den ikke oppnår det, så vil den være mislykket. Det er en stor forskjell. Josef Ratzinger skriver at det grunnleggende mønstret for menneskets liv er treenig. Gud er i sin natur væren for, Faderen, væren fra,
sønn og væren med hellig ånd. Så igjen kunne man kan ha et helt foredrag om bare det der også. Poenget at på samme måte så det menneskets mønster å være for, fra og med. Mennesket dypest sett relasjon, og ikke en slags sånn individuell sånn monade som svever rundt. Vår frihet dermed relativ og ikke absolutt. Vi kan til og med si at vår frihet relasjonell fra før vi ble født, nettopp fordi vi en frukt av våre foreldres kjærlighet, som i seg selv en deltagelse i Guds skapeverk. Og dette egentlig grunnen til at Donum Vitae sier at selv homolog kunstig befruktning i strid med den verdighet og likhet som tilkommer barnet. Ved kunstig befruktning blir barnet et prosjekt. Jeg husker at jeg var møteleder for en studentforening da en kjent norsk transhumanist og filosof kom for å snakke. Og han omtalte da sine to små barn, som han hadde fått gjennom to surrogatmødre i India, som sine små eugeniske prosjekter. Og det var sikkert for å provosere den stort sett katolske forsamlingen der, og det skjedde også nå. Men han hadde jo et poeng ut fra sin egen logikk. Det var jo nettopp det han ønsket. Og jeg tenkte også at det var skrekkelig synd på de barna, selv om jeg er fullt klar over at det er mulig å la seg hjernevaske til å mene veldig mye rart om hva et menneske faktisk er. Jeg må for min egen del si at jeg er veldig glad for at jeg ikke mine foreldres prosjekt. Eller for den saks skyld har vært sterkt ønsket. Det føler jeg også en retorikk og en idé som nyere enn mine 30 år. Sånn snakket man ikke i 1990, rett og slett. Det ville for det første, om jeg var sterkt ønsket, så ville det lagt et enormt press på meg til å oppfylle deres forventninger. Om jeg hadde blitt til for å oppfylle et sterkt ønske om å få barn, og kanskje i tillegg hadde blitt screenet for arvelige sykdommer, eller mottatt genterapi, hvordan kunne jeg da, etter å ha blitt født, finne på å skuffe dem? Ikke sant? Relasjonen min til verden og til mine foreldre ville fra begynnelsen av, det er sikkert vanskelig nok, jeg kan komme med en historie om det etterpå. Relasjonen min ville i det tilfellet fra begynnelsen vært bestemt av en vilje utenfor meg selv, som egentlig stilte meg overfor et umulig krav. Samtidig så ville jeg uansett vært glad i mine foreldre, og jeg ville vært, eller forsøkt å være, takknemlig for livets gave. Dermed ville omstendighetene rundt mitt eget opphav vært fylt av ambivalens. Så siste poenget her nå at denne ambivalensen som jeg da ville ha følt overfor mine foreldre, kunne man egentlig bare løse ved at foreldre-barn-relasjonen elimineres fullstendig. Sant? Altså i Aldous Huxley's Brave New World så det nettopp det som har skjedd. Det hans fremtidsdystopi som aldri vært mer aktuell. George Orwells 1984 det ingen som leser lenger, men Brave New World har faktisk noe å fortelle oss. I Brave New World så blir alle mennesker til gjennom kloning, slik at ingen trenger å være avhengig av hverandre. Ord som mor og far tabubelagte skjellsord fra en annen tid. Og vi ser helt klare tendenser til akkurat det i vår kultur, hvor vi tenker androgynt om kjønn og foreldreskap. Eufemismene om fedre og mødre som omsorgspersoner oppstår etter at likekjønnede par har blitt juridisk sidestilt med heterofile par. Og det blir enda mer fremtredende med denne nye teknologien. Vi får høre at det viktigste et barn kan ha en god omsorgsperson, ikke nødvendigvis en mor og en far, eller en forelder. En omsorgsperson bedre enn ingen, antar jeg man mener, det vil jo ha jo. De nettopp en mor og en far ses på som utskiftbare roller, som oppfyller de samme oppgavene. Akkurat det jeg sa om funksjonalitet. Så fornektelsen av det barnet dypest sett går hånd i hånd med fornektelsen av det en far og en mor dypest sett Kulturen har øvet et veldig trykk både mot morskap og farskap, patriarkatet, de siste tiårene. Sant? Men dette handler for oss og for oss som kirke ikke bare om å fornekte biologisk kjønn, mann eller kvinne, eller en slags konstruert kjønnsrolle. Det handler om fornektelsen av kjønnenes iboende oppdrag som far og mor. Så et kristent forsvar for familien ikke et forsvar for en menneskelig tradisjon, men for selve mennesket. Og vi kan med rette si at oppdraget til å være far og mor gjelder for alle mennesker.
enten de biologiske foreldre eller ikke. Altså, i katolsk kirkeliv så ser vi jo det klarere da. En prest er for eksempel en åndelig far for sine sognebarn. En priorinne er en åndelig mor for sine nonner i klostret. Men det gjelder også, i en dyp forstand tror jeg, på en måte som vi ikke har forstått enda, for alle oss andre også. Enhver mann er kalt til å bli far og utøve farskap, og enhver kvinne til å bli mor. Det er en del av vår natur og av vår modning som skapt i den treenige Guds bilde. Og en kultur uten fedre og mødre er nettopp en umoden kultur med gutter og jenter. Og det ser vi også i vår tid. Så. Jeg kommer til en avslutning. Bioteknologien kommer ikke alene. Den kommer av noen grunnpremisser i vår kultur, et visst syn på hva natur, kjønn, seksualitet og menneske er, som nå manifesterer seg i etikk og politikk, muliggjort av en veldig rask teknologiutvikling. Som kristne er vi kalt til å stå for og leve etter et integrert syn på livet, ut fra den viktigste grunnbetingelsen at vi er skapninger. Chesterton skrev at det er vi som må forsvare at 2 og 2 er 4. Og det føles stadig, i stadig større grad som vårt lodd. Vi har på en måte blitt opplært til å fornekte det som er rett foran oss. Det skjønne og det gode i skapelsen. Han skriver, «We shall be of those who have seen and yet have believed». Så vi må forsvare at verden er skapt god imot alle gnostiske tendenser i vår tid. Jeg tror det er lett å eksplisitt avvise det bioteknologiske menneskesynet jeg har skissert for oss som sitter her. Eller på en måte sentimentalt omfavne det kristne alternativet. Men gjør vi det når vi begynner å snakke om enkelte av disse temaene? Men enda viktigere, lever vi det? Jeg vil si det ganske sterkt. Altså, jeg vil si at om vi støtter oppløsningen av seksualitetens integritet, av kjønnene og familien, støtter visse kulturer i vår tid, så er vi selv delaktige i den bioteknologiske revolusjonen. Men også motrevolusjonen, om en vil, må begynne med oss selv. Det må begynne med oss selv, og ikke bare peke i finger, skal jeg si. Kristne foreldre har et ansvar for å oppdra sine barn i kirkens tro, og til et menneskesyn som er godt og sant. Til en trygghet på egen seksuell identitet. Og i det hele tatt til en oppdragelse som virkelig lar en forstå at man er en Guds gave. Dette er en tung oppgave i en kultur som møter kristent menneskesyn med økende aggresjon. Og det er bare mulig gjennom bønn og tette fellesskap i kirken. Ingen enkeltperson eller familie kan stå alene om dette. Og jeg etterlyser konkret organisering av fellesskap for å støtte kristne i forskjellige livsfaser. I USA så hadde man katolske grupper på menighets- og bispedømmenivå for alle mulige menneskelige situasjoner. Kvinner som hadde tatt abort og søkte tilgivelse og helbredelse og råd. Barn av skilte foreldre. Mennesker med homofile følelser. Alt sammen i diskret sjelesørgeriske sammenhenger. Samtidig med dette må vi ha frimodighet til å gi uttrykk for vår tro i det offentlige rom. Det rommet opplever jeg som stadig mindre, særlig når vi snakker om det meste av det jeg har sagt her i kveld, eller alt egentlig. Men om ikke rommene allerede eksisterer, så kan vi selv skape dem. Og jeg er veldig takknemlig for at dere har dette forumet her, hvor man faktisk kan snakke helhetlig og sant om mennesket. Helt til slutt. Alle mennesker er skapt av og for Gud, og måten vi er skapt på betyr noe. Det har jeg forsøkt å formidle i dette foredraget med mange flere ord. Minnet om Gud er, som Augustin skrev, nedfelt i oss og kan aldri helt utviskes, uansett hva vi gjør. Vårt hvileløse hjerte kan bare finne sin hvile i ham. Du var i meg, skrev Augustin om den gangen han fremdeles var på leting, men jeg var utenfor. Gud er der allerede. Den bioteknologiske eller liksom transhumanistiske visjonen av mennesket begynner med en pervers fortolkning av menneskets lengsler. Den mener at de kan oppfylles uten Gud. Og det er fra begynnelsen et mislykket prosjekt. De fleste religiøse og tenkende mennesker gjennom historien har erkjent at kilden til lengslene ligger utenfor våre egne formål.
Virkeligheten overskrider alltid begjæret. Paulus sier det i sin bønn til Efeserne. Gud er den som kan gjøre uendelig mye mer enn det vi ber om og forstår. Og det må være en grunndefinisjon av nåden. Og nåden er forutsagt i naturen i skapningen. Og derfor tror jeg til syvende og sist at Henry Greeleys spådom er feil. Jeg tror ikke at de fleste mennesker vil bli til gjennom kunstig befruktning i løpet av noen tiår. Eller for så vidt aldri. Naturen vil før eller siden melde seg. Den er skapt av Gud, og den har en vilje for oss. Og det bør også kunne gi oss et visst håp. En anekdote om den katolske presten Luigi Giussani, grunnlegger av Comunione e Liberazione, går som følger. Han gikk ned en bakgate en sen kveld og støtte på et ungt par som kysset lidenskapelig. De stanset brått da de så den unge presten. Så spurte han dem. «Det dere nettopp gjorde, spør dere selv, hva har det med stjernene å gjøre?» De ble overrasket over dette, over denne responsen. Giussani gikk ikke bryskt videre. Han ga dem ingen kjennepreken, men gjorde noe som egentlig er langt mer utfordrende. Han inviterte dem til å legge ut på dypet, til å forsøke å se i sin egen kjærlighet for hverandre et spor av den Gud som selv er kjærlighet. Nietzsche tok feil da han sa at sannheten om mennesket er stygg. Den er vakker. Og som kristne har vi et særskilt ansvar for å formidle og forvalte den sannheten. Så hva har vårt liv med stjernene å gjøre? I denne invitasjonen ligger også, tror jeg, et program for et troverdig kristent vitnesbyrd i bioteknologiens tid. Takk for invitasjonen og for oppmerksomheten.